Velkommen til Empos kavakade. I løpet av programmet skal vi se innslaget vi laget. Og så må vi vel ha med noen flauser. Men hva skal vi sende først? Åpningssendinga? Jeg har ikke jobbet her enda. Det hadde jeg. Jeg var utegående reporter. Og Steinar, han hadde sin tredje dag på jobb. Og var programleder. Jeg husker at det var veldig mye pressefolk her da. Den røde lampa er ikke på. Joakim, kan du åpne porten? Skavli! Hei og hjertelig velkommen til lokalene på Tellus. Velkommen, velkommen. Hei. Som daglig leder på Skipro så er jeg utrolig stolt og veldig spent når vi har fått det ærefulle oppdraget det å skulle etablere Norges første TV-kanal for og med utviklingshemmede. Tellus viktig. Det handler om synlighet. Det handler om stolthet. Det handler om å demonstrere den dyktigheten og den kompetansen som man har. Hva kan vi forvente oss på Tellus i tida framover? Ja, det lurer jeg litt på, for det jeg hørte du ble intervjuet her i sted og sa at du hadde noen spørsmål du ville stille finansministeren som vi måtte snakke om senere. Så jeg veldig spent på det selv. Jeg gleder meg. Vi skal nok, du har vel kanskje noen tanker om det du også, hva du vil at Tellus skal være og hva vi skal sende? Det gjerne litt for lite kunnskap. Ute blant folk om utviklingshemmede, så jeg håper at Tellus TV kan være med og bidra til å øke kunnskapen blant folk flest om oss som utviklingshemmede. Nå skal det handle om mennesker med utviklingshemming. De har jo vært på TV før, de, Nils Gunnar. Masse. Men de har ikke hatt sine egne TV-programmer. Ja, det hjemme på tide. Ja. Hvordan det å være på TV, synes du? Det veldig gøy. Jeg blir nervøs, men det går. Hva din jobb? Jeg blitt programleder og journalist. Ja. Etter åpningssendingen var det valgdebatter på NRK, husker jeg. Ja, det var stas. Og så møtte vi Henning Furulund. Husk å stemme ved stortingsvalget. Se på den høye blokka der som Jens Stoltenberg jobber, skjønner dere, folkens. Her ser du det som heter statsministerens kontor, som selve rommet hvor han sitter og jobber. Er det mange kjente som har vært på besøk hos kontoret hans? Ja, det er det jo. Tenk på presidenter fra USA og Russland, statsminister fra mange land. Kongen av Jordan har vært her. Og nå sitter jeg, Joakim Fjell, her i sofaen og venter en vakker dag at statsministeren skal hilse på meg. Hei, Jens Stoltenberg. Hei. Jeg lurer på hvordan det er for deg å jobbe på Stortinget om dagen? Jeg har alltid synes det har vært veldig spennende å jobbe i politikk, enten jeg har jobbet på Stortinget eller jeg har jobbet oppe i regjeringskontorene. Og det for at jeg får lov til å jobbe med viktige ting. Hvordan Norge skal se ut, hvordan det skal være å bo og leve her i landet. Og så treffer jeg veldig mange spennende og hyggelige mennesker, og det gjør meg glad, for jeg liker å treffe mennesker. Liker du å ha makt? Ja, det gjør jeg, fordi at makt må man ha for å kunne gjøre noe med virkeligheten. Politikere som ikke sier at de er opptatt av makt, de skal man ikke stole på. Fordi makt og politikk henger veldig nært sammen. Synes du det er gøy? Jeg synes det er i hvert fall veldig spennende og lærerikt. Få en hyggelig dag. Takk i like måte. Kuri om alle, altså. Nå har jeg lyst til å gi dere en veldig utfordring. Jeg har lyst til at dere skal si noe veldig pent om hverandre. Kristelig Folkeparti er et parti som genuint er opptatt av verdier og menneskeverd. Erna Solberg er veldig opptatt av
kvalitet. Ola Borten Moe og Senterpartiet har et veldig sterkt engasjement for Distrikts-Norge. Da vil jeg begynne med å si noe pent om deg, Katrine, for det at du ga oss det spørsmålet her. Ja. For det gjør denne debatten helt annerledes enn alle andre debatter. For det, sjansen til å si noe pent om hverandre får vi garantert ikke i andre TV-debatter. Solhjell, vi har ofte vært uenige, ganske fykende uenige. Men jeg har veldig stor respekt for deg, fordi du ryddig og pålitelig. Så har vi hatt et portrett av Marte, som skuespiller. Vi har hatt kultur også. Blant annet om denne dama. Ta godt vare på dagen, men gjør deg glad og positiv. Se på resten av ditt liv. Le med musikk og sang. Ta godt vare på dagen. Nå har diktene til Hanne Mathiassen blitt sanger. Hvordan ble melodiene til dikta til? Har du vært med på det selv, eller hvordan har jeg det vært? Jeg har overansvarlig for teksten. Jeg som skriver teksten, altså dikta og teksten til de. Så det med melodiskriving, det har du overlatt andre? Det er noen andre som gjør, ja. Det som fikk meg til å begynne å skrive dikt, det var at jeg så en debattprogram. Og det var en politiker der som sa det at vi med Downs syndrom skulle sorteres bort. Og da satt jeg foten ned. Hva syns du om det? Jeg syns det fælt at vi mennesker med utviklingshemmede uønsket i samfunnet. Hva håper du å oppnå med diktene dine? Ja, at mennesker skal se meg som en helt menneske. Det er det viktigste i livet. Det kommer om natten de vonde tankene. Det kommer om natten de vonde tankene. Tenk om jeg mister mine venner. Marte glad i å stå på scenen. Hun den første utviklingshemmede som har blitt ansatt på Riksteatret under samme vilkår som alle andre. Jeg var på en forestilling på Riksteatret, og så var det litt noen fest etterpå. Og så fikk jeg sagt med Elnhorn at jeg er skuespiller og ønsker meg en jobb. Og hun sa, ja, send meg en søknad, så kan vi se hva vi kan få til. Og jeg sendte søknaden inn. Og det ble flere møter. Så spurte jeg en gang til, har jeg fått jobben nå? Og den fikk jeg. Og da spilte jeg, da fikk jeg jobben som Camomilla i Kardemomby. Hva var din umiddelbare reaksjon når du fikk jobben? Jeg ble kjempeglad. For meg er dette viktig. I år fikk Marte og teatersjef Ellen Horn NFUs ærespris. Den fikk de for sitt pågangsmot og handlekraft. De begge har vist ved å bryte ned fordommer. Jeg ble litt overrasket at det var jeg som skulle få ærespris. Men samtidig ble jeg veldig stolt også. Marte har selv fått mye oppmerksomhet fra media de siste årene. Hun har hatt sin egen dokumentar på NRK og vært gjest hos talkshow-stjernen Fredrik Skavlan. Det synes hun var stas. I morgen er premiere. Har du premierenerver, eller hvordan? Ingen. Ingen? Det burde du jo nesten ha. Jeg var redd meg. Du har jo vært gjest hos Fredrik Skavlan. Det har jeg. Hvordan var det? Det var helt fantastisk, synes jeg. Og så må du ta det en gang til, for jeg var litt sånn slauete med kamera her. Sorry!
Jeg bare tuller det til hele tiden. Det her kan være bakgrunnsmotiverende. Ja, ja, ikke sant bakgrunns. Ja, vi har med oss en blond fotograf. Jeg har plutselig lampa på fullt igjen. Hallo? Det var Stine. Er frøken Mo klar? Ja. Ja, men så fint da. Ja, vær så god. Jeg må bare komme litt i hektene først. Vi har hatt reportasjer som viser at utviklingshemmede både kan og vil. Ja, blant annet Gründerkampen. Jeg har ikke mist stemmehøring i Asker. Du kan ikke flytte sammen med en annen utviklingshemmet. Og så sier jeg det. Tror jeg hører på dere. Tror jeg hører på dere. Det er jeg som vil ha min framtid sånn. Det er litt viktig å prate om det, sånne evner som ikke så alle tør å snakke om. Og under gruppearbeidet med tema Framtiden dukket det opp mange problemstillinger blant de ivrige deltakerne. Det er kontrollføring fra personalet i boden hele tiden, og det liker jeg ikke. Det blir gjort fra klokkeslett og til tid til annen, uten at jeg har bedt om det. Og det godtar jeg ikke. Og de brytene låser seg inn når jeg ikke har bedt om det. Og de går også inn uten å banke på døra. Hvorfor ville du arrangere stemmehøringen? Den ville jeg arrangere fordi jeg ville gi de utviklingshemmede en egen arena. Et frirom der de kunne snakke sammen uten at de hadde ikke-utviklingshemmede som skulle påvirke hva de sa. Jeg meldte meg på stemmehøringen fordi at det er bra og vi som er utviklingshemmet blir hørt og blir sett. Fordi at vi skal ikke la folk kjøre over oss. Og da er det godt å ha en konferanse hvor vi selv bestemmer hva vi vil ta opp, når vi vil ta det opp. Sånt, for at vi må jo få vår sak frem, at vi er ikke dumme vi heller. Ja, nå står vi utenfor Bjørnholt videregående skole. Her er det ekstra, ekstra travelt. Og elevene er med på sånn heter Gründerkamp. Skolen har en egen linje for funksjonshemmede. Mange har vanskeligheter med språk og bevegelser, men når de får hjelp, klarer de litt av hvert. Vi vil veldig gjerne vise at også funksjonshemmede kan bidra med veldig mye spennende på lik linje med andre elever. Gründerkampen går ut på at alle linjene på skolen skal lage noe de kan selge, eller de må ha en god idé. De har 3 dager på seg. Mønstrene males eller trykkes på t-skjorter, gardiner og puter for å vise hvordan designet kan brukes. Kan du vise oss hva du skal gjøre nå? Male. Ok. Vi prøver å involvere alle på ulike nivåer av handikapp eller funksjonshemming. Hvis ikke vi vinner da i denne konkurransen, så er vi uansett sett av mange. Vi har fått budskapet spredd om at alle kan være med, og alle kan bidra med noe. Jeg synes jeg liker det veldig godt, ja, i forhold til nettopp design som uttrykk. Så synes jeg dette er veldig bra. Samlet vinner er Tupex! Det ble dessverre ingen seier denne gangen. Juryen hadde nesten ønsket seg et egen priskategori som het design. Hvis vi hadde hatt en designpris, så hadde den tilfalt tilrettelagt gruppa. Har du hatt oss borte, Signe våre? Ja, har vi.
Hva da, for eksempel? Jo, fotball, friidrett og judo. Judoen, det burde jeg huske. For jeg intervjuet jo der. Fortell om hvorfor Nesodden Judo ville starte et tilbud for utviklingshemmede. Det gjorde vi fordi vi så at psykisk utviklingshemmede hadde veldig litent tilbud i kommunen. Det er veldig ofte foreldre som er litt skeptiske til å starte med nye ting, og judo kan kanskje høres litt skummelt ut. Hvordan er det for deg å være med å åpne Vivi-lekene? Det er veldig hyggelig, særlig når det er 30-årsjubileet. Så det er jeg veldig glad for å få være med på. Det er fint vær i dag. Perfekt for løpinga. Og 100 meter er jeg litt spent på. Jeg håper på førsteplass, som alltid. Hvem er det kom på tida med? Jeg tok tida. Hva bra, alle? 16-8. Yes! Det var nesten, det var redning på streken. Og der er det 2-1. Der er det 2-1. Og det var Ole Petter Karlsen som skåret, og det var spesielt moro at det var Ole Petter Karlsen som skåret, for han har lovet å skåre minst en 3-4 mål i anledning av at han har fått seg nye fotballsko. Jeg synes at vi må ha med litt fra reportasjen da vi bytta navn. Ja, det må vi. Alle må vite at nå heter vi Empo. Og nå står vi igjen med navnene Guts, Empo, Sprut, Develop og Kom ut. Navnet på den nye virksomheten det blir Empo. Hvorfor må vi skifte navn? Når vi etablerte Tellus og startet opp med Tellus, så fikk vi vite at det var noen andre som het. Og da har vi blitt enige om at vi skifter navn. Er det noen du synes er finere enn de andre? Jeg synes det øverste er best det da. Mm. Flertallet endte med denne logoen. Noe for Empo. Vi har tenkt at dere skal ha et navn som gjør at dere kan finne kraften i seg selv. På engelsk så er det et ord som heter empower, finne kraften i seg selv. Og da har vi funnet en forkortelse som vi har kalt for Empo. Husker dere fra Emma Hjort? Og ja, den utstillingen, ja. Ja, der hadde vi mange sterke historier. Og vi har hatt flere alvorlige saker. Harald Kjelsberg ser filmen om seg selv for første gang. Han er en av dem som forteller historien sin i utstillingen Uhørte stemmer og glemte steder. Så vi går ned til det gule huset? Ja, kan vi gjøre. Harald har bodd mange steder. Han hadde det verst på borgen. Han fikk streng straff for å ikke spise maten. Derfor fikk vi straff. Vi kunne spise det. Og det gjorde ikke jeg. Da fikk jeg komme på cella. Men da tok jeg den. Det var ikke så lett å sette meg på plass akkurat. For jeg fikk komme meg ut. Jeg rømte om natta da, vet du. Harald har også hatt det bra. Nå skal vi ned til Skaret da, sammen med både Etterborgen. På Skaret fikk han frihet. Så jeg kunne bare se på TV og kose meg. Fikk du god mat og kunne ta seg kveldsmat om kvelden og når man ville. Så det er et godt tiltak. Harald ble flyttet fra sted til sted. Man blir litt forvirret av det. Man visste ikke hva man skulle gjøre for noe, vet du. Man visste ikke hvor man skulle flytte noe sånt da. Du kan ikke flytte rundt som en postpakke, sa jeg. Å bli sperret inne her på Brøset er ikke straff.
men en tvungen behandling for sterk utviklingshemmede lovbrytere. Det er noe som heter tvungen omsorg, og det dømmes man til når man har gjort noe svært alvorlig. Ja, vær så god. De som har høyere IQ enn 55 blir satt i fengsel som dette i Trondheim. Jeg har en dom på 5 år. Jeg sitter inn for sedelighet. Det vil si overgrep mot barn. Det er ganske tungt enkelte gang. Når du blir låst inn på kvelden, sånn, så hender det seg at tankene kommer. Og du tenker over hva du egentlig har gjort, og hvordan den personen du gjorde mot har det i dag. Ja. Så det... Altså, jeg tror ikke de har det så veldig bra, for å si det sånn. De menneskene med utviklingshemming som er i fengsel, de har flere lovbrudd enn de andre fangene. Det vil si at de kommer ut, så gjør de noe gærent på nytt. Så inn i fengsel, så kommer de ut, så gjør de noe gærent på nytt. Og det gjør de oftere enn de vanlige fangene. Og det er fordi de får ikke noe tilbud som tar høyde for, som tar vare på at de er utviklingshemma. Hvor mange gjester har vi hatt i historien? Jeg tror vi har hatt 5. Det er riktig. Det første gjesten var Oskar, og han kom hit på motorsykkelen sin. Nei, men Asgeir, hva gjør du i vår stol da? Hva gjør du på kjøkkenet mitt? Nei, du er gjesten vår. Er jeg gjest? Du er gjest. Men det kunne du sagt med en gang. Skal jeg ta med stolen, jeg da? Ta med stolen. Kom med meg. Ja, jeg kommer opp. Hvor skal vi? Skal vi bortover her? Eller? Ja, vær så god. Kom og sett deg. Første gang jeg jobbet ordentlig som skuespiller, det var Imot i brøstet. Kan du fortelle om noe spesielt fra opptakene der? En av de morsomste episodene som vi husker selv, var en episode som het Vaffelekspressen. Nils og Trine skulle selge vafler for å tjene penger. Og da, det gikk jo bra så lenge vi fikk lov å holde på, men Carl har det jo med at han skal blande seg inn i ting. Så han begynte med sånn samlebånd, og det var et ordentlig samlebånd. Og til slutt så gikk det så fort at det bare spytta vafler ut, og til slutt så lå vi på gulvet og hoppet og le oss ihjel alle sammen, så vi måtte bare kutte hele opptaket. Det var syltetøy og rømme og vafler overalt, og det var helt vanvittig. Men det var fryktelig morsomt. Tenker du vafler? Nei. Ok, men liker du vafler? Ja, ja. Hvis du har noen som skal steke vafler for deg, da, for eksempel, og så tar du potetgull, sånn der riflet potetgull, for de er litt sterke, og så legger du ett sånn med salt og pepper i hvert hjerte, så legger du en sånn stor en, når du har topper i øret, altså, og så steker du det, for da får du vafler med crunch. Ja, jeg vet jo at du er veldig glad i vafler, for det har jeg sett mange ganger på TV. Ja. Du er litt utålmodig. Du lurer på om du skal få en ny gjest snart. Jeg har nemlig en ny gjest til deg, som du kommer til å like. Sjekk her! Hva er det beste minnet fra Showgirls? Hele produksjonen er et veldig bra minne, men de er jo gærne, de damene. Så vi hadde jo fryktelig mye gøy. Og Elisabeth Andreasen er jo helt... fabelaktig underholdende, så jeg har mange gode minner derfra. Det er ikke alle som egner seg på TV å fortelle om. Altså, ser jeg bare sånn i øyekroken en eldre kar, pensjonist, som bare kommer inn liksom fra høyre liksom med nevene sånn heva. Og jeg tenker, hva i all verden er det som skjer her nå? Skal jeg slåss med en pensjonist på KI-senteret, liksom? Og jeg bare titter, blir det en scene her, liksom? Så måtte jeg liksom reise meg opp, da, se hva som kom, og så kommer han altså helt nærme meg. Og ser ut som han skal liksom slå meg ned. Og så slipper han, og så begynner han å le. Så ser vi all verden der du driver med, så sier han, nei. Så peker han på kona si. Så sier han, hver dag når vi sitter og ser på Cæsar, så er jeg så sinnet på deg. Så sier jeg, hadde jeg treffet han, så skulle jeg tatt den. Og nå traff vi deg, så sier kona, vi får se om det er noe taker han nå. Så han måtte da, ikke sant? Men han ga seg før han slo, heldigvis. Men det synes jeg var litt søt, da. Du jobber sammen med Håvard Bakke i Blanke Messingen. Han var forrige gjest. Han sa vi skulle spørre om du er flink med båt.
Jeg overhodet ikke flink med båt, og det Håvard tenker på her, vet jeg veldig godt, for han var nede og besøkte sammen med Yvonne, med kjæresten sin. Han var nede og besøkte kona mi og meg på hytta, så skulle vi på båttur. Og på den båtturen så gikk alt galt som kunne gå galt med en båt. Vi hadde glemt å ta opp dreggen og kjørte med ankeret ut. Og... Nei, men svøm da! Så det ble nesten en sånn episode imot i brøstet ut av det der, faktisk. Helt høyst ufrivillig, men så det er det Håvard tenker på. Da har jeg ikke mer spørsmål. Tusen hjertelig takk, Sven-Ordin, for at du kom. Ja, bare hyggelig. Takk for at jeg fikk komme. Svaret er kråtakake. I Kinsarvik i Hardangervidda. Svaret er Hardangervidda. Nei, ler av deg. Var det noe jeg sa feil nå? Åja, sånn er jeg i Hardanger, da. Ja, men det er jo ikke noe. This is going to be a nightmare. Dette var noe av det du kunne se i 2009. Og alle disse reportasjene pluss flere kan du se på vår web-tv, mpotv.no. Håper du ser på oss i 2010. Første sending er 21. januar. Og da skal du blant annet få se besøket mitt på Hotel Cæsar. Ok. Det er fint at du i starten er på denne siden. God jul og godt nyttår fra alle oss i MPO! Yeah! Woo-hoo.